det vart en av de där dagar. Jag var så politisk optimistisk igår. Hört om vedtaket från handel och kontor, ett landsmöte, nästan flertal mot EØS-avtalen, men ett vedtak som var extremt kritisk och tar upp i sig en god del av de både de problem vi har i forhold til faglige rättigheter, distriktspolitik, demokrati knyttet til EØS. Och så våknar jag idag. Jag går ut, jag hämtar avisa. Och vad ser jag? Jag huvuduppslaget. Vill privatisera 44 barnhagar. Dattera mi går på en av dem. Vi har ju länge bäst att byrådet har tänkt att privatisera all kommunal verksamhet i Tromsø, men nu börjar det ta form. Nu börjar vi att se det, vad det vill ske, att de tillsatte sannsynligvis vill mest pensionsrättigheter. De må spränga fortare, att de får mindre tid till ungan, för att någon ska tjäna pengar på drifta. Jag hoppas jag tar fel, men jag tror dessvärre inte det. Jag tror det vi ser i Tromsø nu är ett exempel på den privatiseringskåtskapen som kommer att ramma hela landet hvis Høyre och FRP får flertall med stortingsvalget nästa höst. Jag gruvar mig. Men det var ikke nok å få det barnehagesjokket i morges. Nei, i tillegg så går fylkesrådet fra Høyre og Arbeiderpartiet ut og skal legge ned nesten alle de videregående skolene i Tromsø. Ja, de har vist ikke helt skjønt dette med at byen vekst, det blir mer folk, flere som skal gå på skole. Og fylkesråden fra Høyre, Kent Gudmundsen, han sier det at ja, nei, vi skal legge ned Kvaløysletta videregående skole, men, og så skal vi selge det, men hvis det blir flere innbyggere der, så skal vi bygge en ny skole. Nja, jeg skulle ønske at kalkulatorpartiet Høyre av og til faktisk brukte kalkulator. Men det skulle bli enda verre. Hjalda, heter jenta, hun er 10 år gammel og bodde i Tromsø mestparten av livet sitt. Hun har foreldre fra Moldova og Afghanistan. Og hun vann, eller familien vann, en rettssak mot UNE i tingretten, der tingretten slo fast at det at UNE avslo opphold på humanitært grunnlag var i strid med lov. Yippie! Hun er Tromsø-jent. Hun må få lov til å være i Tromsø. Men i dag, siste dagen på ankefristen, så bestemmer altså UNE seg for å anke vedtaket eller dommen i tingretten til lagmannsretten. Det er en handling som for meg er fullstendig uforståelig. Hvorfor det norske samfunnet skal bruke sånne enorme ressurser på å kaste ut en jente som er Tromsøvær, som hører til her, som er en av oss. For meg framstår dette som en fullstendig umenneskelig handling. Det eneste, hvis jeg vrir hjernen og prøver å komme på, så er det sånn at den eneste positive tingen jeg kan se i denne saken her er at hvis Hjalda og familien vinner saken i lagmannsretten også, så kanskje det kan bli slått fast noen prinsipper for hvordan UNE skal oppføre seg mot folk som gjør at andre unger, andre familier ikke blir kastet ut av landet. Denne er en familie som blir splittet. Mor er fra Moldova, faren er afghaner. Blir de kastet ut, så blir familien splittet. Sånn kan vi ikke ha det i dette landet. Det betyr at vi nå må gi full støtte til familien, til støttegrupper, sånn at de kan føre saker i lagmannsretten og kan vinne den saken i lagmannsretten og få slått fast noen prinsipper. Men det koster penger. Så jeg håper så mange som mulig kan avse
noen kroner til å gi et støttegruppe som de kan bruke til advokatutgifter og annet og føre denne saken sånn at jenta og familien hennes får lov til å bli I Norge og I Tromsø. Det eneste positive jeg kan si om dagen I dag at det var fantastisk artig å bygge hytta inne I lag med ungene og rent politisk så kan det jo ikke bli verre.